I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi kan lese e-post. Men før vi gjør noe som helst så skal jeg opp i hurtig tilgang og trykke på dette ikonet her. Og når jeg trykker på det så vil vi da sende og motta e-post. Og da trykker jeg på denne. Og da jobber Outlook gjennom og da prøver han å finne alle nye e-post og sende alle e-poster som ligger i utboksen for eksempel. Og når den er ferdig å jobbe gjennom så skal vi ta og åpne opp denne e-postkontoen. Og denne e-postkontoen. Og da kan du se, det er en ny e-post, og den finner vi i denne inboxen her. Men før vi trykker på den, så skal vi ta og rydde brukergrensesnittet ditt. Vi skal ta og skjule båndet. Og da går jeg over til høyre siden, trykker på dette ikonet her, og da skjules båndet. Da går jeg ned og trykker på inbox, og her ser du, det er to e-poster. Den ene har vi lest, og den andre er ny. Og da trykker jeg på den nye, og da hopper den opp her. Hvis jeg trykker på den gamle, så hopper den opp her. Den nye e-posten, den er da sendt fra utdannet@alfakrøllgmail.com. Emnetittel er FWD, som betyr videre sendt. Og her er titel, Reiselivsaktiviteter 2015 er lansert. Og her er første linje i e-posten. Dette må du lese. Og når jeg trykker på den, så hopper den opp på høyre siden. Og her har vi tre ikoner, så hvis jeg har lyst til å hurtig svare, sende et svar til denne e-postkontoen her, så kan jeg trykke på svar. Og når jeg trykker på den, så forsvinner alt sammen. Skal vi se, vil du laste ned eksternt innhold? Nei, det har jeg ikke lyst til denne gang. Og da får vi opp sånn, og så kan jeg skrive mitt svar her. Men det skal ikke jeg gjøre nå, så jeg trykker for kast. Denne e-posten er sendt av utdannet@alfakrøllgmail.com. Her er emnet. Titel til e-posten, FWD, som betyr videre sendt, og så står det Reiselivsaktiviteter 2015 er lansert, vi håper du blir med. Og den er sendt til min e-postadresse, som du ser her. Og så får vi opp en beskjed, og grunnen for at dette skjer er at hver gang du mottar en e-post med mange bilder, så tar Outlook og beskytter deg mot disse bildene her. Fordi at noen ganger så kan du for eksempel åpne opp din e-post på en mobil eller på et nettbrett eller på en datamaskin som er koblet til treknett, og da er det veldig greit å slippe å laste ned alle disse bildene her automatisk. Men hvis du har lyst til å laste ned, så klikker du bare på beskjeden og trykker last ned bilder. Og da kan du også legge til avsenderen på listen over klarerte avsendere, eller legge til domene gmail.com i listen av avsender du stoler på. Det er ikke lyst til å gjøre, for gmail blir jo brukt av veldig mange forskjellige. Men jeg har lyst til å legge til avsenderen på listen over klarerte avsendere. Så hver gang jeg mottar en e-post fra denne e-postkontoen her, så er den automatisk stolt på. Og det som skjer når du stoler på en e-postkonto, sånn som jeg nettopp har gjort, da blir bildene automatisk lastet. Og her har jeg da fått en e-post av utdannet@gmail.com med teksten «Dette må du lese». Og da prøver jeg å lese dette her, og så synes jeg det var litt vanskelig. Så jeg tar denne her og drager den mot venstre, sånn. Og da skal du se at vi har litt mer plass. Ok, så dette er tydeligvis da et nyhetsbrev som Innovasjon Norge er sendt til utdannet.gmail.com, og så har utdannet.gmail.com videre sendt dette til oss. Ok. Jeg kan også dobbeltklikke på e-posten, og så får jeg den opp i dette vinduet her, og så kan jeg rulle nedover for å lese hele den. Og da har vi igjen båndet som du ser her, og da kunne jeg trykke et svar her. Jeg kunne slettet e-post. Jeg kunne til og med skjult båndet hvis jeg hadde lyst til det, og det skal jeg ta og gjøre. Sånn. Og så får jeg litt mer plass til å lese denne e-posten. Ok, og når jeg er ferdig å lese den, så skal jeg trykke X her. Og så skal vi ta og sende et svar. Takk så mye. Jeg leser den nå. Vennlig hilsen, sånn ser det. Og da har vi skrevet en beskjed. Og den sendes automatisk til den vi mottok e-posten fra. Og hvis jeg er helt fornøyd da, så trykker jeg send. Og det er det jeg skal gjøre. Sånn. Og da blir det jeg har skrevet nå lagt inn i utboksen. Og så sendes det automatisk. Og da ser det ut som vi har hatt en feil her tidligere i dag.
Det er helt greit. Trykker avbryt sånn. Og så bare dobbeltsjekker jeg med å trykke på denne her, sånn at vi skal motta og sende alle e-poster. Og så får vi se. Nå tipper jeg egentlig at denne e-posten vi nettopp har skrevet, den er blitt sendt. Men la oss bare trykke på den knappen her, send og motta for sikkerhets skyld. Ok. Da er nok den blitt sendt. I tillegg så kunne jeg også trykket på send og motta, og trykket send og motta alle mapper. For du ser at dette ikonet her, det er det samme som dette ikonet her. Men jeg har lagt det til her oppe på hurtig tilgang, fordi jeg tog enkel tilgang til det. I tillegg så ser du her, ser du den beskjeden, send motta alle mapper, og i parentes så står det F9. Det betyr at det er også mulig å bare trykke F9 på tastaturet, sånn som det. Ok, og da skal jeg ta og rulle den litt til høyre, sånn som det. Og så kanskje vi skal ta og rulle den enda mer til høyre. Sånn som dette her. Og faktisk, la oss gå til visning, og så gå til leserute, og så ta av, for da fjerner vi hele den. Så la oss nå bare snakke om denne her. Her har jeg disse to e-postene vi har mottatt. Hvis jeg beveger meg videre til denne inboxen, så ser du at denne inboxen her har 4 e-poster. Men vi skal holde oss på denne her. Her har du fra e-poster som du har mottatt, og da er det da fra utdannet, alfakallgamer.com og Microsoft Outlook. Så har du emne her, når du har mottatt disse, størrelse, og så har du dette flagget her. Som for eksempel, hvis jeg hadde mottatt en viktig e-post, for eksempel denne her, og jeg visste at denne her må jeg ta og svare på, så kunne jeg flagget denne e-posten, trykket en gang sånn, og da er det kommet et flagg her. Og det som er interessant da, det er at hvis jeg nå hadde skrudd på igjen, skal vi se, visning, leserute, høyre, der kommer den fram igjen, og så skal jeg ta og drage den inn igjen, sånn som det. Og så skal jeg gå til visning, gjøre målsfelt, og så ta oppgaver. Da vil du se at det er en oppgave her. Og det er denne her. Så alle de du flagger, for eksempel jeg går inn her, og så flagger jeg denne her også. Så hopper den opp der. Jeg flagger denne her også. Og da kan du lage oppgaver for deg selv. Og hvis jeg hadde gått til oppgave her, så ville det også logge da nedover her som en liste. Trykker e-post. Så trykker jeg på den. Så trykker jeg på oppgaveliste. Og det som skjer nå, når jeg trykket på denne her, så hoppet båndet opp, og så fikk jeg en ny ting her. Følg med nå, jeg skal gjøre det en til. Nå er jeg på inbox, går sånn som dette her, og så finner jeg ut, ok, jeg hadde jo disse her 3 gjøremålstingene, disse 3 tingene jeg minnet meg selv på. Hvis jeg ikke hadde hatt den høyre siden her, hvis jeg ikke hadde sett den sånn som dette her, så hadde jeg kommet på, jeg har 3 sånne ting liggende. Så da hadde jeg gått til båndet, trykket på visning, gått til gjøremålsfelt og trykket på oppgaver, og ja, men her ligger disse 3. Og da når jeg trykker på denne her, så hopper oppgavelisten opp, og da kunne jeg fått mulighet da, til å trykke på den oppgavelisten og markert som fullført. Og nå trenger vi båndet fremme hele tiden. Så da går jeg over her og fester båndet sånn som det. Og så trykker jeg på den, og denne her dobbeltklikker jeg på, e-posten hopper opp, og jeg har allerede sendt et svar til utdannet alfakallgamer.com, så la oss si at jeg var nå helt ferdig. Ok, nå trenger jeg ikke den følge opp saken som jeg har laget. Så da trykker jeg på den her, og så trykker jeg marker som fullført. Jeg er ferdig med den. Sånn. Og så begynner jeg på neste, dobbeltklikker på den, og så, åja, ok, så det var den e-posten, stemmer det. Ja, ok, ja, den er jeg også ferdig med. Så jeg trykker på den, og trykker marker som fullført. Og så var det denne her, dobbeltklikker på den, 3 tips for å få mest mulig ut av Gmail, og så ser jeg disse bildene. De vil jeg se, jeg trykker på den, last ned bilder, bildene hopper frem, og så kommer jeg på, ja, stemmer det, det skal jeg ta neste dag, det tar ikke jeg nå. Så da bare lukker jeg den, og så lar jeg denne her være. Men nå trenger ikke jeg denne siden her lenger, så jeg går da til visning, gjøremålsfelt, og så skruer jeg den av. Nå får jeg litt mer rom å arbeide med, og så tenker jeg også at, ja, nå trenger jeg ikke dette båndet her lenger. Så det fjerner jeg. Sånn som det. Og så bare en siste gang så trykker jeg da send og motta for å se om det har kommet noen nye e-poster.
Nei, det har ikke kommet noen nye e-poster. Og det er slutten på denne videoen her. I neste video, da skal jeg vise deg ulike måter å svare på en e-post. Vi ses der!